Stavanger, the most beautiful city. Marvelous. I dag har det vært perioder med sol i Stavanger. Men så veldig vårlig kan vi jo ikke si at det er. Men for å håpe at det blir en tidlig vår, holdt jeg på å si. At det blir vår raskest mulig. Det ser jo ikke 100% gale ut. Men vi får se. Håper på det beste, frykter det verste. Ha en riktig god dag i Stavanger. Nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjødsel. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hedenskap. Og det er hedenskap. Hedenskap, folk ut. Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Da var det sånn de jobbet under krigen nå for å finne disse her sabotørene. Hedenskap, folk ut. If you don't have any art, you're pretty much lost. Vitenskap folk ut og utlov vesten til. Ikke mer sukkertøy og ikke mer lade, sleng ikke gulrot.